Ja. Deilig morgen, gutter. Ja. Du, hvor er Oskar egentlig? Han er... Hvor er Oskar egentlig? Jeg er usikker. Jeg vet ikke. Kanskje vi ser til frokost? Ja, da går vi og spiser, da. Ja. Er du ferdig, puss? Ja, det er det. Stramme larerne. Hva er det der? Tenk når dere, det er en sånn idé jeg har hatt ganske lenge da, tenk når dere skal spise middag, så vil dere gjerne salte og peppere maten, men det blir liksom, ja, det blir liksom veldig mye på en gang. Jeg kan tenke deg, hvis du setter de her to sammen da, bare at det blir sånn. Finn fire feil! Hallo, boys. Boys? Oskar? Hvorfor har du ikke på den skjorta din? Jeg sa jo det, jeg kan ikke spille i band med en robot som har drept mennesker. Men så samtidig så er det mye fresere enn dere. Å, herregud, så mye kjekkere. Tja, boys! Boys?